Så er vi kommet til juli måned 2011. Det er stevnetid og ferietid, og kanskje også menigheten har tatt fri fra de faste møtene for en kortere tid. Det er derfor en glede å hilse deg velkommen til denne månedens CD fra Evangelist Torkel Terkelsen. Varmt velkommen til oppbyggelsesmøtet. Du skal få lytte til et møteopptak som er forholdsvis av fersk dato, og fra møtet da i Grimstad den 13. mars i år, hvor jeg taler over Sefanias kapittel 3, vers 14-17. Og dette budskapet, det vil risle over deg som regn, som regnskur, og på grønne spirer som bygger på urter og gress. Det forventer jeg. Om du var med på dette møtet, så la deg forundre over at du hørte mange ting som du ikke fikk med deg. For skal du få alt med deg, så må du lytte mange ganger. Og det er mange som var på møtet som har bedt om at dette møtet måtte komme ut snarest på CD-en. Mange av dere som lytter nå møter jeg nok på stevne på Ågetun 9.-16. juli. Stevne i år får en utenom det vanlige betydning for meg også, i det jeg fyller 70 år den 18. juli. Og Solveig og Nardus venner vil lage i stand en fest torsdagen den 14. under stevne. Da håper jeg virkelig å få se deg, og du skal absolutt ikke ha med noen gave. Men du skal få en liten gave av meg, en CD med en liten historisk redegjørelse over mitt liv og virke gjennom årene. Og så blir det god mat og kake og det som hører med. Festen, den begynner klokka 16. Og blir det godt vær, så er vi ute, eller så trekker vi inn. Viktigst er møtene under stevnet også, forkynnelsen av ordet, de salvede sangene, bønnemøtene og alt det andre, møte med vennene i den samme dyre tro, treffe nye mennesker og ha ferie fra hverdagen. Så sett alt til side og kom. Jeg tror stevnet i år kommer til å sprenge alle rammer. Liv Vestly har begynt redigeringen av en ny serie med bibeltimer som jeg holder her i Grimstad. Den heter Fedrene. Abraham, Isak og Jakob. Vennene her, de er begeistret for disse åpenbarelsene av ordet som kommer frem i disse bibeltimene. Jeg har hittil hatt 8 av dem, og du kan abonnere på denne serien og få CD-ene tilsendt etter hvert som de er ferdig redigerte. Disse burde du høre på. Jeg har også en annen enkel CD som jeg vil sterkt anbefale, med teksten «Når jeg er skrøpelig, da jeg er sterk». Ønsker du noen av disse CD-ene eller Bibeltime-serien, så kan du bestille i dag fra Liv. Telefonen er som ellers 372 59 59 3. Gud velsigne. Takk og lov. Jeg hadde noe i tanken til dette møtet som forsvant, fordi at Herren kom med et ord plutselig. Så tenkte jeg ville dele det med dere også. Fra profeten Sefanias. Sefanias, står det kanskje i din bibel, Sefanias. Tusen takk for offergaven som jeg samlet inn. Det har jeg sagt mange ganger. Og jeg mener det hele mitt hjerte, selv om jeg ikke er så veldig sånn at jeg kan få det frem. Og få sagt det sånn som jeg gjerne ville det. Den store tingen som det er å kunne leve i tro og ha en menighet som setter pris på forkynnelsen og som er med og deler byrden, eller de økonomiske byrdene i tjeneste. Det dreier seg ikke bare om meg hjemme, og det er det minste. Men det som hører med også, det er som man har fått virke, og ikke minst i Afrika. Takk for at jeg har med og gir. For de pengene som du har gitt, og som du gir, tiende penger som du gir, både her og der, kanskje, til menigheten og til forskjellige ting, de hadde du ikke fått noe stor glede av å kjøpe andre ting for, tror jeg. Det er bare sånn. Jeg tror ikke man får noen stor glede ved å bruke Herrens penger til å kjøpe alt av slags annet tull og vars, tror du det? Du vet, det er så mange ting som du kan si, hadde jeg penger, så kunne jeg kjøpt et hus. Men det kunne du gjort, men du kunne ikke kjøpt et hjem. Et hjem kan ikke kjøpes. Et hus, det kan kjøpes. Hadde jeg hatt penger, så kunne jeg kjøpt en Rolex-klokke. De koster jo bare en 40-50 000. Så hadde jeg hatt penger, så kunne jeg kjøpt en klokke. Ja da, men du kan kjøpe en klokke, men tid kan du ikke kjøpe. Den kan du ikke kjøpe.
Og sånn er det med så mange ting, at du kan kjøpe den dyreste seng med svanemadrass og med jensemadrass og tempurmadrass. Det kan du kjøpe. Men søvn, det kan du ikke kjøpe. Er ikke deilig med alle de tingene som er gratis? Takk og lov og pris. Så sånn er det bare. Du kan kjøpe. Du kan betale på legekontoret for å få han til å titte på deg og måle deg og dra ut noe blod av deg og teste det. Det kan du. Men helse, det kan du aldri få kjøpt. Det kan du aldri få kjøpt. Du kan kjøpe en posisjon i samfunnet. Et sånt statussymbol, det kan du kjøpe. Men tillit, det kan du aldri kjøpe. Sånn er det. Så ved å gi til Herren, så kjøper du noe. Du kjøper en nøkkel, som han sier i Malakias, at gjennom det så skal det åpne himmelens sluser. Takk og lov, pris. Det kan du aldri få kjøpt for noen andre penger. Du kan aldri gjennom lotto vinne noe som åpner himmelens sluser. Aldri gjennom tipping. Det er bare gjennom tro, og troen den tipper aldri, det vet du. Og hvis det tro, det er jo full visshet, så har du tippet i tro, så har du alltid vunnet fullt hus. Har du bare et feil tall, så viser det var ikke tro. For tro, den kan aldri svikte. Tro, den slår alltid fullt ut. Takk, lov, pris. Amen. Nå skal vi lese der fra Sefanias, har du funnet det? Det er rett foran Haggai, og etter profeten Habakkuk. Der finner du den lille tre kapittels boka, som heter Sefania. Og vi kan lese da fra det 12. verset. Det er et interessant avsnitt fra Sefania. 3 og vers 12. Men jeg vil levne hos deg et bøyet og ringe folk, og de skal ta sin tilflukt til Herrens navn. Israels rest skal ikke gjøre urett. De skal ikke tale løgn. Det skal ikke finnes en svikefull tunge i deres munn. For de skal finne føde og leve i ro, og ingen skal forferde dem. Fry deg storlig, Sions datter. Rop høyt, Israel. Gled deg og fry deg av fullt hjerte, Jerusalems datter. Herren har tatt bort dine straffedommer. Han har ryddet bort din fiende. Israels konge, Herren er i din midte, og du skal ikke mer se noe ondt. På den dag skal det sies til Jerusalem, frykt ikke, Sion, la ikke dine hender synke. Herren er, din Gud er i din midte, en kjempe som frelser. Han fryder seg over deg med glede. Han tier i sin kjærlighet. Han jubler over deg med fryderop. Amen. Det var hele denne sammenhengen, som selvsagt vi kan si, at det har en spesiell adresse, også til Israels tolvstammige folk. Det har de i endetiden. Men det har noe mer enn det. Det ligger i dette her også et budskap til alt som er Guds sanne folk. Som vi som sitter her i kveld, vi er Guds Israel, vi er Jerusalems datter, vi er Sions datter, vi hører til det utvalgte folket som Herren har satt disse kjælenavnene og disse karakteristikkene på. Og han taler da her i det 12. verset om et bøyet og et ringe folke, for Herren sier det høye og det hellige bor jeg, hos dem som har et sønderbrutt og et sønderknust hjerte. Han bor hos et bøye og et ringet folke, og dersom du og meg og vi som menighet kan bevares i den stilling, så har Herren valgt å ta sin bolig der. Han sier i det høye og det hellige, men også der nede i det lave, dersom det er et bøye og ringet folke. Og han sier at denne resten som det utgjør, de skal ikke gjøre urett, ikke tale løgn, ikke ha en svikefull tunge. Han taler om karakteristikker som stemmer med det folk som tar sin tilflukt til Herrens navn. Halleluja. Så er det at han taler om sin kjærlighet og om sin evne til å frelse. Og det var dette 17. verset som jeg tenkte spesielt på. Herren, din Gud, er i din midte, en kjempe som frelser. Han fryder seg over det med glede. Og hør, han tier i sin kjærlighet. Han tier i sin kjærlighet.
det som beskriver Guds kjærlighet, og det er ikke lenge siden jeg talte spesielt om kjærligheten fra Høysangen 8, men det som særpreger, det som Bibelen taler om Guds kjærlighet, det er sånne voluminøse ord, og det er så på så høyt et poetisk og så litterært plan at ingen dikter, ingen poeter, ingen forfatter i denne verden kan klare å beskrive disse dype sidene med Guds kjærlighet på den måten som Bibelen kan gjøre, eller kjærlighet i det hele tatt, takk og lovpris. Fry deg, storlig, Sions datter, rop høyt Israel. Men er ikke det til andre enn vi som sitter her i kveld? Nei, det er nettopp det, at det er vi som er Sions datter, og så sier han, og Jerusalems datter, Israels konge, Herren er i din midte. Er det til Israel han har sagt, hvor to og tre er samlet i mitt navn, det er jeg midt iblant dem? Er ikke det til hans menighet? Er ikke det til vi som sitter her i dag, at Herren, kongen, han er i vår midte? Det er vi som er folket for hans navns skyld, det er vi som er folket, det er vi som er ham til konge. Israel i dag har ikke overhovedet Jesus som konge. Det er spredte jøder også, og Israels folk som er frelst og hører med til menigheten av de førstfødte, men generelt sett så har de helt andre ting som styrer og regjerer, og politikk og religion, men vi har Herren, Israels konge, Herren er i din midte, og på den dag skal det sies om Jerusalem, halleluja, på den dag skal det sies om Jerusalem, hvor underbart det er. Frykt ikke, Sion, la ikke dine hender synke. Jerusalem, det er det opphøyde navn på bruden. Når han sier, kom så skal jeg vise deg bruden, lammets hustru, så førte han avsted på et høyt fjell, og så viste han ham Jerusalem, som kom ned fra himmelen, som en brud som var prydet, takk og lov prise, halleluja. Så det som profeten så her, i dette kapitlet og disse versene, det er Jesus, og så er det hans mektige frelse, takk og lov prise. Det er det som vi blir stilt overfor, og det er det som er emnet som han dreier seg om når han taler i disse underfulle versene her, takk og lov prise. Så sier han her at han tier i sin kjærlighet. Og noe av det var det som jeg tenkte på. Det var det som det står her. Han tier i sin kjærlighet. Han tier i sin kjærlighet. Det er et veldig mektig ting. Halleluja. Det er frelsen som Bibelen taler om. Hele Bibelen er egentlig en sammenhengende kjærlighetsroman. Den er ikke alltid lett å få øye på. Fordi at vi måler kjærlighet ut fra menneskelig måte å tenke på. Men når Gud taler om kjærlighet, så er det ikke romantikk og lov og se og høre kjærlighet. Men når Gud taler om kjærligheten, så er det på et helt annet plan. Det dreier seg om den han elsker, den tukter han. Det dreier seg om veiene som han bruker for å føre de utvalgte. Og mange ganger så må han stenge en vei, og så du står der og nærmest tenker, Gud, han har glemt meg. Men det er nettopp det han ikke har gjort. Når han stenger en vei, så er det for å åpne en ny og en bedre vei, takk og lov pris. Så er det at i vår Bibel, i norske Bibel, sier han, han tier i sin kjærlighet. Jeg hadde undersøkt det i andre oversettelser. Jeg vet ikke, dere sitter her med flere andre utgaver av Bibelen. I King James så står det at he will rest in his love. Altså, han vil hvile i sin kjærlighet. I sin kjærlighet så hviler han. Han vil elske deg når, og der står i andre oversettelser, han for eksempel i Moffat, han vil elske deg og ikke anklage deg. Altså han vil tie og ikke anklage deg, men han vil elske deg og la være å anklage deg. The Amplified Bible sier han vil hvile i stille tilfredshet, og i sin kjærlighet vil han tie og ikke nevne dine synder eller minnes dem, takk og pris. La oss i hvert fall slå fast at Guds kjærlighet, den går langt utover det som mennesker kan uttrykke, og det som mennesker kan på en måte gripe, det går langt utover det. Og det var det jeg bare tenkte også understreke for oss her i kveld. Det favner et langt større område, at Guds kjærlighet er høyere, dypere og videre enn alt hva menneskelig kjærlighet kan overhovedet innbefatte. Den er bunnløs, og den er grenseløs, og den er uforskyldt, og den er knyttet nær opp til hans nådes begrep. Bibelen sier Gud er kjærlighet. Det kan ikke sies om du og meg, at du er kjærlighet. Det kan være kjærlighet i oss, men du kan ikke si dem fra A til Å, og fra høyde til dybde og lengde og bredde, at du er kjærlighet. Men noe av Guds kjærlighet får plass i vårt hjerte, og det er det som Bibelen taler om, at vi må utvide vår hjerte. Vi må gi det rom, slik at det blir plass til mer av Guds kjærlighet i vår liv. Halleluja. Så Gud, han er kjærlighet, og Guds kjærlighet, den er ikke slik at den kommer og går. La oss understreke det. Vår kjærlighet
kjærlig, den kan komme og den kan gå. Den er avhengig av sympati og empati, og den er avhengig av å få et motsvar av kjærlighet. Og hvis du ikke får kjærlighet imot, så kan den fort forsvinne. Men sånn er det ikke med Herren. Herrens kjærlighet, den er evig. Den er evig, og han sier at med en evig kjærlighet har jeg elsket deg. Den er ikke tidsbegrenset. Du har sikkert opplevd gjennom livet og opplevd å ha kjærlighet til et eller annet menneske, så forsvant den, og så fikk du kjærlighet til et nytt menneske, og så forsvant det, og noen har hatt kjærester og kjærlighet i mange forskjellige varianter. Men slik er det at det er ikke sånn med Guds kjærlighet. Han sier, med en evig kjærlighet har jeg elsket deg. Takk og lov, prise. De fleste mener at Guds kjærlighet, den er sånn som et menneske. Og mange mennesker, det er det som mange ikke kan forstå i vår forkynnelse av den evige utvelgelse og den evige kjærlighet. At Guds kjærlighet, den er ikke sånn som vår kjærlighet, at den kommer og går, men den er konstant. Halleluja. Den er ikke slik at når den du elsker feiler og faller og gjør deg imot, så forsvinner din kjærlighet. Slik er det ikke med Gud. Den påvirkes overhovedet ikke av om du feiler eller faller, eller går imot og sier imot. Og om din kjærlighet til han kjølner, så kjølner ikke hans kjærlighet til deg. Det er Bibelens budskap at om vi er troløse, så er ikke han troløse, men han er trofaste. Det er det som er klue i Guds kjærlighet. Den er uforanderlig. Er du enig i det her i kveld? At Gud er uforanderlig, og hvis Gud er kjærlighet, og Gud er uforanderlig, så har hans kjærlighet ingen mulighet til å forandre seg. Den er da verdt i fra evighet, og den blir den til evighet. Det som er innbefattet i hans kjærlighet fra evighet, det er innbefattet i hans kjærlighet gjennom hele løpet, og frem til evigheters evighet. Takk og lov, prise. Og slik er det. Halleluja. Her sier Bibelen at han hviler i sin kjærlighet. Han hviler i sin kjærlighet. Og hvordan kunne det ellers være sant? Det som vi leser i Høysang, og der står det om kjærligheten i det siste kapitlet, 30 vers. Hans venstre hånd er under mitt hode, og hans høyre hånd favner. Bruden taler her om hans kjærlighet, og så taler hun om hvem som kommer opp fra ørkenen og støtter seg til sin elskede. Det er ikke den elskede som støtter seg til bruden, men det er bruden som støtter seg til sin elskede. Det er ikke han som støtter seg til hennes kjærlighet, men det er hun som støtter seg til hans kjærlighet. Takk og lov, prise. Det er ikke han som støtter seg til hennes vilje, men det er hun som støtter seg til hans vilje. Ære være Jesus. Og så er det han sier, sett meg som et seil på ditt hjerte, som et seil på din arm, for sterk som døden er kjærlighet. Kunne Gud si noe sånn til mennesker, hvis ikke det beskrev virkelig hva kjærligheten er hos han selv? Kan han forlange det hos deg og meg, hvis ikke det er nettopp hans eget vesen? Når Gud er kjærlighet, så sier han, sterk som døden er kjærligheten, hår som døds slik er den snidkjærhet. Den sklød er som illens glød, som en herrens lue. Mange vann kan ikke utstukke kjærligheten, og strømmer ikke overskylde den. Om noen vil gi alt han har i sitt hus for kjærligheten, da ville han bare bli foraktet. Det er noe av de sterkeste uttrykk litterært som kan sies om kjærlighet. Og bak hver av disse påstandene, sterk som døden, ingen ildslue kan svide den, inget vann kan overskylde den. Hva sum du enn ville by, så vil du bare bli ledd rett opp i ansiktet når i alt denne kjærligheten. Den kan ikke kjøpes for penger. Den ligger i Gud ifra evighet. Det er ingenting du kan betale for den. Ja, men hvis jeg gjør noen gode gjerninger, så elsker han meg litt mer. Han elsker deg ikke en millimeter mer, for uansett hva du gjør, hans kjærlighet er konstant, og den er evig. Takk og lov, prise. Ellers så ville disse versene være det rene lapsus, og det ville ikke passe inn i det hele tatt. Eller slik som Paulus skriver i Romerbrevet, i det 8. kapittel, som han skriver om kjærligheten i Romerbrevet, det 8. kapitlet, og da er det så sterke ord han bruker når han skriver, hvem vil skille oss fra Kristi kjærlighet? I det 35. verset, hvem vil skille oss fra Kristi kjærlighet? Så taler han altså om ting som rent menneskelig ville kunne skille noen på kjærlighetens vei. Noe som hvis du var menneske, og det bare var en menneskelig relasjon, at Gud var som et menneske, så ville disse egenskapene som møter deg, eller disse ting som møter deg på veien, de ville kunne sette en skille i kløft inn i kjærlighetslivet. Men her sier han, hvem vil skille oss fra Kristi kjærlighet? Trengsel, eller angst, eller forfølgelse, eller hunger, eller nakenhet, eller fare, eller sverde, som skrevet er, for din skyld drepes vi hele dagen, vi er regnet som slakt for. Men i alt dette vinner vi mer enn seier, vi har ham som
elsket oss, for jeg er viss på at hverken død eller liv, hverken engler eller krefter, hverken det som nå er, eller det som komme skal, eller noen makt, hverken høyde eller dybde, eller noen annen skapning, skal kunne skille oss fra Guds kjærlighet i Kristus Jesus vår Herre. Han nevner 17 forskjellige angrep på kjærlighetslivet, og sier det er ingen av de 17 angrepene som omfatter alt med engler og krefter, med fysiske, psykiske, spirituelle, åndelige, tid og rom, det som er, det som kommer skal. Han nevner alle mulige varianter, og så sier han at det er altså ingenting av det som skal kunne skille meg fra Guds kjærlighet i Kristus Jesus. Jeg synes det er som musikk for mine ører, takk og lov og pris. Han som i kjærlighet tegner deg i begge sine hender. Han har tegnet deg i begge sine hender, takk og lov og pris. Og så tegner han det ikke bare der, men han tok navnet ditt og skrev inn med blod i livets bok, hos lammet som ble slaktet før verdens grunnvoll ble lagt. Halleluja. Han skrev navnet ditt inn der. Han tegner det i sine hender. Er det noen muligheter for at han kan ta en plastisk operasjon og fjerne denne tatoveringen? At han kan rett og slett fjerne hele bildet av deg og forget about it? Er det noen muligheter for det? I den religiøse verden, i 99% av de religiøse forkynnelser, så er det alle muligheter for det. Men jeg vil absolutt stå fast på den sannheten at det er ingen muligheter for å bli fjernet ut av dette. Halleluja. Han kan ikke viske ut igjen. Han som elsket menigheten og ga seg selv for den. Ga han seg selv for noe som var totalt forgjeves? Var det slik at han ga seg selv for noe uten å vite at jeg ga meg selv og betalte med mitt blod og betalte med mitt liv for noe som jeg visste fra evighet måtte bli en fiasko? Han visste fra evighet at det var den fulle suksess. Halleluja. Han valgte sin brud, og når han valgte sin brud, trodde han da tenkte på at kanskje denne forlovelsen og trolovelsen, den kommer til å ryke en dag. Han valgte en brud som han visste om at trolovelsen kommer aldri til å ryke. De bånd som jeg er bundet med til min brud og min hustru, det kommer aldri noen djevel til å også kunne få til å opphøre. Halleluja. Tror du han vil slå opp med deg en dag og si, nå slår jeg opp med deg, nå elsker jeg deg, nå har jeg elsket deg nok, nå har jeg gjort nok for deg, så finito, nå er det ferdig, nå kaster jeg ringen i dasset? Er det sånn han kommer til å gjøre? Han som sier at jeg hater skilsmisse, han sier jeg hater skilsmisse, takk og lov pris. Jeg skal si at ditt forhold til han, det er et evig forhold, det er ikke noe å gjøre med det. Halleluja. Kan synd få Jesus til å hate deg? Kan synd få han til å skille seg fra deg? Synd i ditt liv kan aldri få han til å skille seg fra deg. Ja, det er jo en forferdelig forkynnelse, sier du. Det kan si det, men da vil jeg si at hvis synd skulle ha skilt et menneske fra Jesus, og han hadde gjort opp det forholdet og sa takk og farvel, så hadde jeg vært skilt ifra han for 65 år siden. Da hadde du vært ute med alle muligheter. Og hvis for eksempel den synd som jeg begått for 65, da var jeg 5-10 år gammel, hvis den synd som ble begått da, og som man jo visste, om man ikke var fullt dyrkdreven i Bibelen og ordet, så visste man at man gjorde Gud imot. Man hadde jo vokst opp i en tid hvor det ble mer forkynt om sånne ting enn det gjørs i dag. Hvis det hadde vært sånn at jeg hadde skilt meg ifra Guds kjærlighet, hva kan det da være at her som jeg står i kveld, så brenner denne kjærligheten i hjertet, og jeg kjenner hans armer rundt meg, og jeg kjenner han favner min ånd? Hvis det hadde vært sånn at han hadde slått hand av meg allerede den gangen. Det er 1000 ting gjennom disse årene som kunne ha skilt meg fra Guds kjærlighet. Det er tusenvis av ting som han med god grunn kunne ha sagt, jeg er ferdig med det, jeg gidder ikke holde på noe mer med det. Det er 10.000 årsager til at han kunne ha slått opp med meg, forstår du, at han kunne brukt som unnskyldning og sagt, du skjønner det, Toggen, nå kan jeg leie noe for det, 10.000 årsager til at jeg dessverre er nødt til å stryke ditt navn ut av livets bok. Men han har til dags dato ikke strøket den. Det står det fremdeles, fordi at hans kjærlighet, den er evig. Halleluja, ære være Jesus. Og derfor kan jeg synge også inntil denne dagen, som du og meg kan synge i ånden sammen, at skjønt uverdig, dog rettferdig, står en Jesu Kristi brud. Halleluja, ære være Jesus. Og det er en sang her i denne sangboka som jeg satt og slå opp her, som vi synger der på 228, Jesu kjærlighet tar aldri slutt. Når man synger det, så burde du være helt som enig i hvert fall. Jesu kjærlighet tar aldri slutt. Takk og lov, den rekker livet ut. Syng og tal om han som trofast sted, ga seg vil i hendelsen. Og så synger vi, Jesu kjærlighet forandres ei, 1000 år med han og han med meg. Yeah.
Ikke småtre. Han den samme er til evig tid. Altså sier han at Jesu kjærlighet vil føre deg bort fra syndslyst og hente seg. Han har sagt at ingen av hans får rykkes kan fra han som alt får. Jesu kjærlighet vil holde ut. Han vil være kjepp og stav til slutt. De må jo slutte å synge noe sånt nå. De må jo slutte å synge noe sånt nå. For de mener jo ikke en millimeter av hva de synger. Stol på han og alt det går imot. Han vil være lykten for ditt hod. Han selv trådte persekaret ut. Halleluja. Takk og lov prise. Og vi synger en annen sang. Han elsker meg. Se, det er hemmeligheten. Det er det eneste svar som jeg kan gi til deg. Amen. Halleluja. Jeg har ikke noe ansvar. Han elsker meg. Se, det er hemmeligheten. Det ene svar som jeg kan gi til deg. Det skal å bli min sang i evigheten. Er du sikker på det? Ja, det skal bli min sang i evigheten. Han elsker, ja, han elsker enda meg. Halleluja. En av disse sangene, de er skrevet av mennesker som har vært i ånden. Men de som synger dem, det er ikke i ånden alltid. Men det må vi være som sitter her. Vi må være i ånden. Halleluja. Takk og lov, pris. Og hvis Jesus hadde, vil kaste oss bort ifra seg på grunn av synd. Det er ingen som sitter her som ikke kommer inn under den tankegangen. At hvis Jesus ville ha kastet deg bort på grunn av synd, så er det bare det å si at hva i vide verden ville det ha ført til. Han som fra begynnelsen forkynner enden, og som visste det alt sammen, helt ifra begynnelsen. Han som fra begynnelsen visste slutten. Hvilket show for djevelen. Hvilket show for djevelen. At djevelen ville se det. Han frelste den der nævel. Det holdt ikke lenger. Og djevelen sin og lær seg skak og sier, og han vet at han der, han dro Jesus ut fra mine hender, men jeg vet ikke lenger, for her skal han tilbake igjen, og skal jeg bare vinke opp ikke nese til Jesus, jeg tok han ifra deg hjem. Hvilket show i åndsverden det ville være, om det var sånn som de religiøse forkynner, men her er det, vi leser i dette Sefanias, han hviler i sin kjærlighet. Det er ikke noe som han stresser med, men det er noe han hviler i. Det er noe som skaper en trygghet, og bare tryggheten som kan skape hvile. Halleluja. Da han frelste meg, så tilga han meg all min synd. Ja, inntil da du ble frelst, nei, videre fremover. Halleluja. Han tilga all synd, priset vær Herren. Han visste om alt. Så hvis Jesus hadde sett at han ble skilt ifra sin hustru, ville han da få lov å se det hele tatt? Han ville nok ikke det. Hvis Jesus hadde sett at et av hans barn, som han fødte i ånden, født på ny ved hans vilje, hvis Jesus hadde sett, hørne her, at det var sånn at et av hans barn ville, han kom til å kaste det fra seg, jeg fødte det, han som vet alt fra begynnelsen, kom til å se, dette barnet som jeg fødte, etter sannhet, som jeg fødte ved min vilje, som jeg fødte med vannet om, det kommer jeg til å kaste fra meg en dag, og jeg kom til å kaste det i den evige ild sammen med Satan og hans engler. Tror du han da ville ha født det? Nei. Hvor dum går det an å bli? Men det er jo sånn den religiøse verden holder på. Det står her at han fryder seg over deg med glede. Han hviler, eller han tier i sin kjærlighet. Han jubler over deg med frydrop. Derfor er det at han sier i det 8. verset, fry deg storlig, sier hans datter. Hvis din frelse hang i en tynn tråd, i ditt viljesliv, i din beslutning, i din karakter, i din moral, i dine menneskelige forutsetninger, hvis din frelse hang i en tynn sytråd nummer 100 over helvete, så kan du ikke fry deg et eneste sekund, men fordi at den henger ikke på noe av ditt eget, frelsen hører Herren til, og han hviler i den, og du kan hvile i den sammen med han. Vi er satt med han i himmelen, og når han hviler i den, kjærligheten, så må du sitte med han og hvile i den. Takk for å bry. Er det en sovepute, og så langt herifra. Kjærligheten tvinger meg, sier Paulus. Det er noe i kjærligheten som gjør at du vil leve og behage og gjøre hva du kan for den som du elsker av hele ditt hjerte. Halleluja. Så han sier her i dette verset her, så sier han her at du skal fryde deg. 14. verset, Sion starter. Rop høyt, Israel, gled deg og fry deg av fullt hjerte, Jerusalem starter. Det er det som vi leste fra Romer 8. Hvor han sier her i Romer 8, at gjennom alt dette vinner vi mer enn seier. Han taler om trengsel og angst og forfølgelse og hunger og fare og sverd og nakenhet og engler og krefter og høyder og dyver. Han taler om alle dimensjoner, 17 dimensjoner av angrep. Så sier han, i alt dette vinner vi mer enn seier. Det er i det at han viser sin kjærlighet. Det er ikke ofte som en mor, der sitter her mange barkede mødre og fedre for den del, men ofte så er det morskjærligheten som blir satt frem som et hakk større enn farskjærligheten, og det får så være. De får ha det nære.
Men hør nå her, er det ikke sikkert mange av mødrene her, at når barnet var ute i ulykker, når barnet var ute for noe smertefullt og vondt og vanskelig, og ble møtt og møtte veggen, er det ikke da din kjærlighet fikk et ekstra puff? Er det ikke da din kjærlighet kom frem i en ny dimensjon? Derfor sier han at i alt dette vinner vi mer enn seier ved han som elsket oss. Ved han som elsket oss, halleluja, takk og lov pris, ved han som elsket oss. Han elsker oss ikke bare når vi er kledd i silke. Han elsker ikke bare når vi er kledd etter religiøse skikker med de riktige skjørtelengden og de riktige ditt og da. Han elsker oss ikke bare da, men han sier, jeg er naken. Ja, da vil nok vår kjærlighet bli frynsete hvis du kom naken inn på møtet. Men her står det, altså han sier hverken nakenhet eller hunger eller sult eller naken. Ingenting av det. Nå skal du ikke ta det så bokstavlig som jeg sier det her. Ja, men så elsker han vel meg når jeg er ovenpå. Når jeg er sånn en troeshelte som har gått på bibelskolen i Uppsala. Da elsker han meg det. Ja, han sier hverken angst eller forfølgelse. Han sier at når du er full av angst, så er hans kjærlighet full aktivitet til deg. Halleluja. Når du frykter for hver eneste ting som møter deg, og du nesten ikke tør stå på morgenen, da frykter du. Da er det at hans kjærlighet er det. Halleluja. Ja. Takk og lov pris. Når du hungrer og fare og forfølgelse, ikke bare når du er mett. Det fremstilles der i en trosbevegelse som at du er mett og du har overflodet. Alt sammen herlig. Du seiler på en trossky. Og det er sant at vi skal tro, det er ikke det jeg prøver å punktere her i kveld. Men han taler om at midt i det motsatte av det, å være ikledd, å være mett, å være tilfreds, å være ovenpå, å være nerven under full kontroll og alt det, midt i det motsatte, så sier han at ingenting av det gjør noe annet enn å vise oss seier i han som elsket oss. Seier i han som elsket oss, halleluja, ved han som elsket oss. Vi streves, og vi kastes om av bølger, og vi kastes om på det frådende hav, i følelsesliv, og i økonomi, og i familieliv, og med barna, og ektefeller, og det ene med det, så er det saker og ting som gjør at din båt kan kaste alles veier, og du lurer på hvor lander vi hjemme. Men mens du sitter i det, så sitter han med beina i korset og hviler i sin kjærlighet. Halleluja, han hviler i sin kjærlighet, for han har besluttet enden før begynnelsen. Han vet, halleluja, at det skal gå godt til slutt. Hvis du er en av de som han omtaler, og som er et veldig bilde på sine barn i Lukas til 15. kapitlet, der omtaler han tre ting som er fortapt, eller som er mistet. Det ene er far som mistet sønnen. Det første forresten han nevner, det er jo ikke det. Det første han nevner, det er han som hadde 100 for å miste et av dem. Så forlader han altså de 99, for å gå etter det ene fåret, til han finner det. Ja, du kan ikke elske et får som er så dum i huet, at det forlater, altså, at det forlater hele meningen, det forlater de 99, det kan ikke ha mye mellom ørene, når det bare frivillig forlater de 99. Da er det så dumt at de får ha det så godt. Så han forlater de 99, så går han etter det ene. Halleluja. Og så leser vi om den tapte sølvpengen, den kom på plass igjen. Feide med lys overalt til du fant sølvpengen og fikk den på plass igjen. Halleluja. Og så taler om den fortapte sønnen som reiste hjemmen ifra. Det var ikke noen snakk om at nå sa faren, nå stryker vi han og slektsnitt, nå tar vi ut alle bildene fra familien og skriver rett og slett, han er ikke vår sønn lenger. Vi setter en annons i avisen at gjeld som stiftes i vårt navn av den og den, det blir ikke betalt av pappa. Et eller annet sånt, så gjør vi da. Men fremdeles så var den hans, det tapte for å være hans. Ja, men det var jo ikke menigheten, det vildret jo rundt. Ja, men det var hans. Den tapte sølvpengen som lå sammen med hybelkaninen under sofaen, det var hans. Amen. Halleluja. Den fortapte sønnen som var i grisebingen, og som hadde brukt alle pengene i sjøgreiret, det var hans. Halleluja. Ja, står det sånn? Står det ikke sånn? Står det ikke sånn? Sånn står det i min bibel. Og så sier Bibelen til enda til åren, når det er dere som er onde, vet å gi deres barn gode gaver. Og meget mer i dag, skal deres himmelske fader, og så videre. Halleluja. Halleluja. Jeg tror på en gang barn, alltid barn. Amen.
Det er en grusom læresetning. Jeg har hørt det fra mange. Det er jo en grusom vranglære. Jeg tror på en gang sønn, alltid sønn. Halleluja. Priset være Jesu navn. Og det har vi preket en hel masse om. Og her sitter flere eksempler her bare i denne lille forsamlingen. Som kan underskrive det. En gang datter, alltid datter. En gang sønn, alltid sønn. En gang barn, alltid barn. Ja, men gjorde ikke mange blunder? Gjorde ikke mange brølere? Gjorde ikke mange dumheter? Jo, så visst gjorde de det. Men du avskrev ikke barneforhold for det, gjorde de det? Men når det dere som onde? Halleluja. Hvor godt at vi har en som bedre enn oss. Takk og lov priser. Og hvorfor vi i verden bruker Bibelen sånn uttrykk som mine barn, mine sønner, mine døtre, mitt folk? Hvis ikke han må legge en mening i hva er barn. Når vi snakker om barn, så er det en gang barn, alltid barn. Når vi snakker om sønner, så er det en gang sønner, alltid sønn. Når vi snakker om datter, så er det en gang datter, alltid datter. Hvorfor bruker han sånne bilder hvis ikke det stemmer med det bildet som han velger oss å presentere det gjennom til oss? Det er klart at det gjør det, takk og lov pris. Derfor så det han hviler i sin kjærlighet. Halleluja. Ville du som far og mor som kom, det hadde skjedd en ulykke, og det hadde lagt i respirator i 2 måneder, i 3 måneder, et halvt år hadde lagt i respirator, ville du bare sagt at dette her, jeg har avskrevet vedkommende, det er ingenting å regne med lenger, det er ikke mitt barn lenger, mine barn, det er bare de jeg kan komme i kontakt med, det er bare de som liker når jeg snakker til dem og synger for dem og synger salmer for dem og leser Bibelen for dem, det er ungen som ligger der som ikke ler på et øyelokke, uansett hvor mye jeg roper og ber, det er ikke mitt barn. Er det ikke slik at du fremdeles vil si, det er mitt barn, det er liv, selv om jeg ikke får kontakt med det for tiden, så er det et liv. Halleluja. Det er jo nettopp det som Asaf sier i salmen. Han sier, jeg blir alltid hos deg fordi at jeg har fått så mange gode ord, og jeg har trukket så mange mannakorn, og når jeg tviler på, så trekker jeg et nytt mannakorn, og så blir det en dag til. Altså, ikke det første mannakornet som jeg trekker, det første loddtrekningen, så tar jeg et lodd til. Og håper det går ut med gevinst. Men det er ikke det Asaf sier. Han sier, jeg blir alltid hos deg, for du har grepet. Det er du som har grepet. Det er ikke meg som har grepet om det, men det er du som har grepet. Du har grepet min høyre hånd. Halleluja, det er det det dreier seg om. Og så sier Jesus at ingen kan rive dem ut av min hånd. Halleluja. Ingen kan rive dem ut av min hånd. Så sier Paulus til Efeserne 5. kapitlet. Det leser vi i bryllupet av og til for å minne om denne sterke bildet som Jesus bruker mellom mann og hustru og seg og sin menighet, seg og sin bror. Så sier han, ingen har noensinne hatet sitt eget kjød. Altså, ingen har noen gang hatet sitt eget kjød. Han sier de to skal være ett. Han taler til Adam og Eva at de skal være ett kjød, og han taler, ingen har noen gang hatet sitt eget kjød, men han før og varmer det, fordi de to skal være ett kjød. Jeg tenker hermed på Kristus og menigheten. Og når jeg står for disse brudeparer og sier, lover du? Og de skjønner at nå er det alvor. Det er ikke bare en lørdagsveld i staten Tennessee. Men nå er det alvor. I onde og i gode dager. I medgang og motgang. I sunnhet og sykdom. Helt inntil døden skiller da. Ja. Ja, det er rørende å jobbe. Helt inntil døden skiller da. Er ekteskapet med Jesus og menigheten bygd på noen svakere løfter? Er det sånn at det er bare gode dager? Det er bare i sunnhet, ikke sykdom. Det er bare gode dager, ikke onde dager. Det er bare i medgang, ikke motgang. Er det sånn? Er det helt til døden, sier det da? Ja, men det er jo ingen død som kan si oss. Han skal leve evig, og vi skal leve evig. Så hva kan vel jeg få det? Det ble jo... Det ble ikke noen adskillelse. Halleluja. Så... Ingen hater sitt... Ville Jesus noen gang amputere sin egen lemmer? Ville du ta en finger og så bare... Jeg står, ingen har noen gang hatet sitt eget kjød. Skal dette Jesu legeme? Se, nå er jeg så lei av den der elendige tommeltoppen. Vekk. Er det sånn altså, at nå, den skal vekk. Den var på Jesu legeme. Den var et lem på legeme. Guds ånd og Guds kraft og Guds salves og Guds liv fløyt i den frem og tilbake i det åndelige blodomløpet. Men nå er det slutt. Nå skal hele røkkelet rives, nå skal hele raske gå.
Nå skal den som en gang var på min legeme, den skal vekk, amputeres, den skal begraves, den er død, den er avskrevet. Er det sånn? Ingen har jo noen gang hatet sitt eget kjøl. Han har ikke det. Men han fikser på det og steller på det. Halleluja. Han hviler i sin kjærlighet. Jeg synes det er et veldig fint uttrykk. Han hviler i sin kjærlighet. Og hvorfor gjør han det? Jo, fordi at all kampen for å få sin brud, for å si det sånn, den er over. Han ropte, det er fullbrakt. Min fader arbeider til du, og så jeg arbeider. Det er fullbrakt, halleluja. Kampen er vunnet, seieren er vunnet. Forløsningsprisen, den er betalt, og det er fullbrakt etter 33,5 år. Har jeg jobbet? Og gjennom profeten, og gjennom profetordet, og gjennom fra evighet, så har saken vært under guddommelig behandling. Og i 33,5 år har jeg gått gjennom barndommen, ikke en synd. Gjennom ungdommen, ikke en synd. Denne verdens fyrste, han finner ikke en eneste ungdomssynd, barndomssynd, ingenting. Jeg begynte, jeg gikk ned i Jordan, ikke en menneske kan overbevise meg om synd, ikke en jævel kan komme og sette fingeren på et punkt. Jeg sto, og jeg møtte farisere, sadusere, silotere, herodianere, jeg møtte dem hele gjengen. Ikke en av dem kunne forstyrre den gang i kjærlighet som jeg måtte gå for å få min brud. For å kjøpe henne, for å betale full pris. Halleluja. Tok du ikke på avbetaling? Nei, kjøpte du cash. Amen. Halleluja. Ikke en eneste. Bare hans kjærlighet. Halleluja. Takk lov. I kjærlighet med blod han skrev for synder og sitt frihetsbrev. Er du glad for at du var inkludert i det frihetsbrevet? Han naglet ditt skyldbrev til korset. Halleluja. Han er ferdig. Han hviler i sin kjærlighet. Det er ikke noe mer å gjøre. Alt som kan gjøres er gjort. Er du glad for det? Halleluja. Så har han på et eller annet forunderligvis tatt med seg kjortelen som er dyppet i blod. For når du leser åpenbaringen, så kommer han på den hvite hesten fra himmelen, og da har han en klenning som er dyppet i blod. Men han kommer ikke for å gjøre noe mer, for å få noe mer blod på den, eller for å få gjort noe mer, og for å få noe mer hogg og slag. Han kommer ikke for å bli spikret, og det skal renne blod fra en 700 sår en gang til. Aldri som, han kommer bare for å fortelle at det er fullbrakt. Jeg hviler i denne kjortelen. Halleluja, pris til Herren, for seieren, den er vunnet. Takk lov, pris. Han kommer inn bare i slag i Armageddon, ikke for å vinne seieren, men for stadfeste at seieren er vunnet, og jeg hviler i den. Han hviler i sin kjærlighet. Du vet, det står at for den glede som ventet han, leder han tålmodig korset. Og hvis du leser der i det 17. verset, så leser du der, Herren din Gud er i din midte, en kjempe som frelser. Han fryder seg over deg med glede. Han hviler i sin kjærlighet. Han fryder seg over deg med glede. Han hviler i sin kjærlighet. Halleluja. Jeg tror han hviler. Jeg tror han hviler i utvelgelsens kjærlighet. Amen. Han sitter ikke der oppe og ruller tommel, og jeg skal lure på om de utover at det kommer til å komme alle sammen, eller om noen av dem kommer. Han slapper fullstendig. Ja, men en av de utvalgte satan kan se. Ser du en av dine utvalgte? Han er helt ut på blåbærtur. Han er langt vekk. Han er full som en dupp, og han spyr som en kaje. Tror du han da stresser, og du, jeg skal tro om det finnes noen predikant som kan preke for sånne folk? Aldri i livet. Han hviler i sin kjærlighet, halleluja. Han vet at alle de, vil komme til tro, som er utvalgt fra evighet. Hans kjærlighet gjør dette, halleluja. Takk og lov og pris. Og jeg er glad for, og han vet at alle de som er utvalgt, de skal være sammen med i det evige. Han sier, vet du, når han forlater verden, så ber han i Johannes 17, så sier han, Fader, nå kommer jeg til deg. Og nå må du huske en ting, Fader, jeg mistet ikke en av dem. Jeg har bevist at jeg kan ta vare på mine, ved at jeg mistet ikke en av dem, uten han ene som skulle mistes. Men jeg mistet ikke en av dem, halleluja. Hvilket underbart bilde som egentlig ligger i det. Prøv å gripe det. Hvis du ser, for eksempel, jeg nevnte før det, du kan gå opp i fjell, og mange ganger har gått der og jakter og så videre, og vært litt på fjellturer, så ser du, det pippler, alt fra svære elver, små stryk, noen få sig, noen pippling her og noe der, alt sammen, og noe av de renner den veien, og noe av de renner den veien.
Og du tenker, skal de ut på samme sted? Skal de samles noen gang? For noen av dem renner jo den veien ned fjellet, og noen renner den veien ned fjellet, og noen tar en helt annen retning. Men man hadde alle vært lineet opp på en lineal, og så løs. Men alle disse samles en dag i det store vannet. Det store fjellvannet. Hvor har det fått vannet fra? Det har fått vannet sitt fra en hel masse små sig og bekker og stryk som kom inn fra alle vinkler. Så finner de endelig sin hvile. Etter alle turene ned fossestryka, etter alle langvarige sig gjennom myrer og sumper, etter alt dette så finner de til syvende og siste sin hvile nettopp i dette, at de er kommet og samles i det store vannet. Halleluja. Det som det står, han hviler i sin kjærlighet. Er ikke det rart at han hviler i sin kjærlighet? Kunne han ikke ha sagt, han hviler i sin enorme kraft. All makt i himmel og på jord. Han hviler ikke det. Han hviler i sin uransakelige visdom. Han hviler ikke det. Det er bare en ting som skaper den tilfredsheten som vi leser om her, og denne hvilen, og tilfredsheten og gleden. Det er med tanke på hans brud og hans barn, og det er dette at det er et folk som jeg har kontakt med, som jeg kan tale til i ordet, og i ånden, og de taler tilbake til meg. Jeg snakker med dem, og de snakker med meg. Halleluja. De ser ikke meg, men jeg ser dem. Halleluja. Så hviler han, står det her, i sin kjærlighet. Takk og prise. Det er noe underbart med, du vet, vi leser i ordspråket, at sin lyst han hadde hos menneskenes barn. Det er en ting, vet du, fra evighet, at før en jordklump ble skapt, og før fjellet ble senket ned, og før havet ble til, så står det at han hadde sin lyst hos menneskenes barn. Er ikke det fantastisk? Er du et menneskebarn? Ja, da hadde han sin lyst til deg, da, vet du. Det var bare jordklumper og fjeller som ble senket. Det ble satt på plass, hele dette enorme byggverket. Det ble satt på plass. Ja, men har du ikke din lyst i det da? Er det ikke det som er din lyst? At du kan plassere svære fjellkjeder, Alpene, Pyreneene, og du kan bare sette det opp og leine det opp, og du kan legge de svære sjøene og de svære fossene. Du kan gjøre alt dette bare, så er det det. Er ikke din lyst i det? Nei, det er ikke det som er min lyst. Det er bare noe jeg steller i stand for. Og skape det sted som jeg skal ha mine barn. Mens jeg skal vise min frelse på dem og ta ut iblant dem dette utvalgte folket. Halleluja. Han tier. Og det som dette egentlig går på, når i min bil står, han tier i sin kjærlighet. Det er mange andre oversettelser, men han hviler i sin kjærlighet. Men i min 1930-årsettelse, han tier i sin kjærlighet. For alle ønsker, har du gjort noe galt, så ønsker alle å spre det. De ønsker å fortelle om det til alle. Han gjorde det. Har du hørt det om den? Har du hørt det om den? Har du hørt hva vedkommende gjorde? Har du hørt om det fall og den feilen og så videre? Her står det om Jesus, han tier i sin kjærlighet. Halleluja. Vet du hva det står i Rombrevet 8? Der står det en som er anklageren. Og det er Jesus. Står ikke det? Satan. Ordet Satan betyr anklager. Står det? Det er ikke Jesus som anklager. Han tier i sin kjærlighet. Og den som har kjærlighet, sier Bibelen, han skjuler saken. Og sånn er det. Og sånn er det også i vanlig rettssak. Og innenfor norsk lov og sikkert andre lands lov også, så er det, Stige, at de som er i familie, de er fritatt for plikten til å vitne mot hverandre. Du er fritatt for å vitne mot kona di. Kona er fritatt for å vitne mot deg. Du er fritatt for å vitne i en rettssak mot barna dine. Uansett hvor mye djevelskap du gjør, så har du ingen plikt til å vitne imot dem eller de mot deg. Du er fritatt for å vitne imot de som står deg nærmest og som du er glad i. Amen. Og sånn er det med han Jesus her. Han vitner overhovedet ikke et ord mot de. Der står han tier i sin kjærlighet. Så er bare spørsmålet, har vi noe av det sinnelaget at vi tier i kjærlighet? Eller har vi den kjærlighet som skal drive så mye sittkasting som mulig? Så sier han om sin brud. Tror du det er ikke noe feil med det? Er det noe feil med det? Jeg bøtter og spann med feil både hos deg og meg. Kan du lave en liten liste her? En liten liste, hva jeg vet om deg, og en lang liste om hva jeg vet om meg selv. Men så kunne jeg si at Jesus sa til meg, alt er fagert ved deg, min venninne. Det er ingen lyte på deg. Bil
Miriam sto der og skulle forbanne dette folket som bar med seg Moloks telt og guden Remfan-stjernen og kranglet så flisende føyk til bare anledning bøyse. Så taler han til den, så sier han, ei skur han urette Jakob, ei ser han elendighet i Israel. Gud så det ikke. Gud har en merkverdig syn, han ser det ikke. Han har en merkverdig hukommelse, han kommer aldri mer i hu. Merkverdig. Men så hviler han i sin kjærlighet, halleluja. Takk og lov pris. Det er ikke noe tema i Bibelen, så han tier i sin kjærlighet. Men hva er en merkelig måte å tie på? Det er ikke noe sted, det er ikke noe tema i Bibelen som er mer omtalt enn Guds kjærlighet. Ifra hans udrakte arm til Adam og Eva i fallets øyeblikk. Han går inn og klær de nakne skyldbetyngede menneskene som prøvde seg med fikenblader og så videre. Han kommer og klær dem og alltid ned gjennom hele historien. Så er det kjærlighetshistorie, ikke det? Så står det han tier om sin kjærlighet. Hele skriften er full av beretning om Jesu kjærlighet. Hva er det du har tida om da, Jesus? Det er det som blir så spennende. Når vi kommer på den andre siden og får høre resten om kjærligheten. Resthistorien som enda ikke er fortalt. Det halve det var er fortalt. Amen. Tror du han har fortalt det enda til fulle og høyt han elsker det? Når du får se det som han har skaffet til vei i bryllup og hele, forstår du? Bare selve bryllupsreisen, vet du. Opp der. Amen. Amen. Bestill plass til deg, vet du. Det er bestill plass. Når du får se det, og bordet som er dekket, og hele banketten. Halleluja, hvilken ting som det er. Vi har sett mye av det her. Allikevel så sier Bibelen, han fører meg inn i forhåndskammeret. Ikke han sier i høysangen. Hans banner over seg kjærlighet. Han, i den engelske vil vi se, han fører meg inn the banqueting house. Han fører meg inn i banketthuset. Det er stedet hvor banketten skal være. Det er stedet hvor selve, hva skal vi si, utstillinger og fremvisninger av hans kjærlighet skal være. For det står da at hans banner over meg er kjærlighet. Halleluja. Hvilken dag som det skal bli. Tror du det er noe der oppe som ikke du har hørt om? Du har ikke hørt om det som er her nede engang. Vi har jo bare for så vidt klort på overfladen av det dype, åpenbart kjærlighet som det er i skriften. Du vet jo ikke riktig heller helt enda om han elsker det til hennes. Og hvis du ikke riktig vet om han elsker det til hennes, hva da med evigheten, når du ikke er sikker på om han elsker det de få korte årene du skal leve her? Kan du da gripe at hans kjærlighet er evig? Men det var nemlig en mann som var der oppe. Og så fikk høre noen forskjellige ting. Så sa Herren, det der greiene må du ti helt stille om. Det er usigelige ord som du ikke må fortelle om. Jeg fortalte det til deg, Paulus, for du trengte det, for du skal gå gjennom mer forfølgelse og motsigelse og dritt og lort iblant mennesker og religiøse enn noen andre, så du fikk noen ekstra ord om kjærligheten som ikke du skal fortelle i dine brever. Men da kommer en dag da vi skal høre de ekstra ordene, tror du ikke på det? Han hviler i sin kjærlighet. Da kommer en dag, du, da han skal åpenbare resten. Og vi forstår til fulle hvilken utrolig kjærlighet det er som gjør at du sitter her i kveld. Og at du sitter der oppe den dagen. Fader, nå takker jeg deg i kveld. Og priser deg, Jesus, for at det er en kjærlighet som er ufattelig for oss mennesker. For vi måler det med mennesketing. Og vi har hørt de religiøse fortelle om Guds kjærlighet. De er ingenting. Det har ikke noe med sannheten å gjøre. Men den kjærlighet som er beskrevet i Bibelen, som er evig fra evighet til evighet, og som aldri noen gang kan rive noen ut av. Ingen kan rive oss ut av din hånd. Jeg blir alltid hos deg, og du blir alltid hos meg. Halleluja. Halleluja. Herre, la oss kjenne at det rykker i ankerkjettingene. Kjenne at vi er smeltet sammen i denne underbare kjærligheten som du har å gi. I Jesu navn så elsker vi hverandre, og så tier vi oss og vi i kjærlighet når det gjelder hverandre. Herre, la det skje i Jesu navn. Amen. Amen. Ja, du kan ikke gripe det. Og du kan ikke fatte det.
men du skal ikke hverken fatte det eller forstå det, men du skal tro det av hele ditt hjerte, og du skal ikke prøve å gjøre deg til på noen måte, for jeg gjennomskuer alle dine egne forsøk, men min kjærlighet er grenseløs, og den går til deg, og jeg rakte min hånd ned til deg. Da du hatet meg, så rakte jeg min hånd ned og dro deg opp av det dype din. Og fordi at du er min, og fordi at jeg elsker deg, så har jeg latt min kjærlige røst lyde inn i ditt hjerte her i kveld. Og du har tatt imot disse signalene ifra den evige verden, og du har kjent de evige armene de har lagt seg rundt omkring deg, at du har kjent hans venstre hånd her under mitt hode, og hans høyre hånd favner meg, og du har kjent dette grep i kjærlighet som ingen kan ta ifra deg. Jeg får fry deg storlig, du Sions datter. Mardo Levia Takai. Og jo mer du vil oppleve i tidene og dagene som enda igjen av hat og forfølgelse og anstød og bitterhet blant mennesker, så skal du få oppleve min kjærlighet. Du skal få oppleve at når verden forkaster deg, så bæres du oppe på mine armer, og du kan kjenne at verden de hater deg, fordi at forløsningen den stunder til. Jeg får fry deg og glede og oppløf din røst og pris meg av hele ditt hjerte. Amen, amen.